Uten Higgs-partiklen hadde ikke verden eksistert. Men hva er Higgs-partiklen egentlig? Den kommer fra noe vi fysikere kaller for Higgs-feltet. Det var i 1964 at Peter Higgs foreslo at det må finnes en ny type partikkel som beveger seg gjennom vakuum. Det er Higgs-feltet og her er Higgs-partiklen. Men det var ikke før sommeren 2012 at vi fant Higgs-partiklen hos CERN. Higgs-feltet kan sammenlignes med et rom fylt med journalister. Hvis en ukjent person, meg selv for eksempel, kommer inn i rommet, jeg kan bevege meg fritt gjennom hele rommet uten at journalistene bryr seg. Jeg har ingen masse. Men hvis Justin Bieber kommer inn i rommet, når han prøver å bevege seg, så klumper journalistene rundt Justin Bieber for å høre hvert ord han sier. Han kan fremdeles bevege seg, men veldig sakte, alltid med den klumpen som henger etter han. Men hva er Higgs-partiklen i dette bildet? Tenk at noen kommer til døren og roper, nå kommer Angela Merkel. Hun kommer ikke, det er bare et rykte at hun kommer. Men den beveger seg gjennom rommet ved at journalistene klumper seg rundt ryktet på samme måte som før. Og det ryktet beveger seg bortover i rommet. Og den klumpen journalistene som følger etter, det er det som representerer Higgs-partiklen selv. Uten Higgs-feltet og Higgs-partiklen som beveger seg gjennom den, så hadde mange viktige partikler som elektroner ikke hatt noen masse. Uten masse så hadde disse elektronene beveget seg over hele universet uten å bli til atomer. Og uten atomer så hadde vi ikke hatt kjemi. Og uten kjemi så hadde vi ikke hatt biologi. Og ikke biologi så hadde vi ikke hatt noe liv her på jorden. Noe av det mest spennende med Higgs-partiklen er hvordan vi mennesker klarte å finne den. Først brukte vi fantasien vår for å tenke at det finnes noe som vi aldri har sett. Og så samarbeidet tusenvis av fysikere og andre eksperter fra hele verden om å bygge en enorm partikkelakselerator og to digre eksperimenter 100 meter under bakken. Og det var her vi fant Higgs-partiklen. Så slapp av. Elektronene dine forsvinner ikke mens du sover, og solen står opp også i morgen, takket være Higgs-feltet.